en gøy rolle. Det er Våg en stor klubb. Mange tradisjoner. Mange gode spillere og mange aktive medlemmer. Og det skal bli veldig gøy å jobbe for både for bredden og de som har lyst til å ha det gøy med fotballen, og de som har lyst til å se om de kan ta et steg videre. Født og oppvokst her i Åsane i Vågsbygd. Spilt barndomsfotballen i Våg. Har vært og spilt ånd i andre divisjon og fløy i mange år i andre divisjon, og har også vært litt og spilt i USA. Nå er jeg hjemme i hjemlige trakter. Det føles veldig godt. Godt å komme tilbake der det startet. Jeg har mange års erfaring som spiller, og tror jeg kan bidra godt med veiledning til unge som ønsker det samme med fotballen. Jeg tror jeg har en erfaring på gode og vonde ting som fotballspiller, hva som er vanskelig å komme gjennom, og mange gleder som jeg har hatt med fotballen. Og det å kunne veilede dem til å komme gjennom det på en god måte, ta vare på muligheter og hvor en skal rette fokus. Har jeg jo vært litt trener selv, da vil jeg jo ha en rolle opp imot trenere som en sånn sparringspartner for dem. Vet jeg jo som spiller hva en spillergruppe responderer godt på, og hva som blir positivt tatt imot. Så det tenker jeg, å være en sparringspartner mot trenere er jo en veldig viktig del av det. Jeg har et mål om å komme kjapt på banen igjen, og trene fortsatt mye for å holde meg i form. Kommer juleferien, og det kommer til å bli mye trening da også. Så skal en aldri si aldri. Våg er barndomsklubben, så det hadde vært veldig stas å spille her igjen.